veldig flott å komme og se hogst og se hva de klarer å få til. Dette jo sosialt entreprenørskap på sitt aller beste, hvor det flinke mannfolk som kommer og gjør en jobb. Og du har et samarbeid mellom næringslivet, Trønder Energi og Røde Kors. Sosialt entreprenørskap, det engasjement, løse sosiale utfordringer, og så det samarbeid. Det spilte ingen rolle at jeg satt I fengsel og hadde sonet og slitt med kriminalitet og rus. Det var liksom ikke det som betyr noe. Det var om jeg hadde lyst til å jobbe. Det var det som var viktig. Og når jeg liksom tok bort alle de tingene, de skambelagte tingene, og ble spurt om jobb, så var det jo så genialt, og jeg jo her enda. Det jo en tøff jobb, det kan være slitsomt, tungt, men det en bra gjeng, vi har et veldig godt sosialt, vi flirer veldig mye og har det veldig bra. Så.